Ingrid Maries bord. Nå ble det 3 poeng. Hvor viktig var dette? Det ble det. Det var utrolig viktig og utrolig deilig med 3 poeng. Fortell litt om kampen, litt sånn step by step. Ja, jeg synes det, vi gjør i perioder en veldig god kamp, der vi får det vi på en måte øver på trening til å sitte offensivt, og så av og til har vi liksom slurv defensivt. Ja, men alt i alt så synes jeg at det er en god og gjennomført kamp av oss. Når Røa kommer med sine mål og det blir 2-2, hva tenkte du opp i hodet ditt? Nei, litt irriterende. Jeg synes det er unødvendig på en måte, for det ene mener jo ikke jeg er straff i det hele tatt, så ja, det er litt kjedelig, men det gjør jo ingenting når vi skårer og vi vinner 3-2. Men selv om det var straffen som kanskje var nøkkelen mot dere der, føler du allikevel at de relasjonene før det også stemte? Ja, jeg synes det. Jeg sa i perioder i kampen, både første og andre omgang, så synes jeg vi har god kontroll da. Og ja, vi eier ball, ja. Så kommer målet på slutten. Brochmann er der som det skal være. Målet kommer. Hva tenkte du da? Nei, det er deilig. Maria var god i dag og utrolig deilig at hun satte de der. 3 poeng. Det har vært en, Ingrid sier at det har vært en litt turbulent periode nå i denne tiden nå etter trenerskifteopplegget. Hva tenker du om det som har vært? Nei, vi ser fremover vi, og i dag tok vi 3 poeng, og vi har en uke nå før vi møter Aversnes borte. Så vi har mye vi skal jobbe med, og det blir utrolig gøy i uken som kommer. Thomas som sjef, og hvordan tror du det blir? Nei, det er kjempebra. Thomas er hardtarbeidende og legger ned utrolig mye arbeid i dette, så sammen så skal vi få til noe veldig bra. For nå var det jo, dere var jo skikkelig på glid i dag. Ja, ja, virkelig. Det synes jeg. Ja, synes vi har god kontroll. Vi håper det, og så håper vi det blir bra fremover også. Det gjør vi også. Takk skal du ha.